Jeg har jo vært med og kriget, da. Jeg har vært med i tre kriger. Og alt har jo da vært på det for å komme frem til freden. Det er jo ikke fordi at vi synes det er moro å skyte mennesker, men av og til så er det nødvendig. Og derfor kaller jeg meg en kriger for fred. Bjørn Egge døde 25. juli 2007, nær 89 år gammel. Gjennom sitt arbeid i Forsvaret, i FN og i Røde Kors, jobbet han hele livet for fredens sak. Jeg er jo født i Kristiansand i 1918. Da jeg var to år, så flyttet familien til Kristiania, som det het den gangen. Far var grubeingeniør, utdannet i Tyskland, som sivilingeniør. Og det var jo perioder da, hvor han var arbeidsløs, og det var ganske hardt hjemme. Han var streng, han ga is, og det likte ikke jeg også. Det å få juling, altså det at noen skulle liksom slå meg, det der, det har fulgt meg hele livet. Faren slet med å få nok arbeid til å brødfø en stor familie, og i 1929 ble han arbeidsledig. Dette landet går ikke an å bo i. Det er ikke mulig å få jobb, så jeg har nå fått en jobb i Amerika. Nå emigrerer vi til Amerika og legger dette landet bak oss. Og vi reiste over på cabin-klasse, første klasse super, og kom til New York den 19. august 1929, den dagen jeg fylte 11 år. Og det var ganske rart å komme til et fremmed land hvor vi ikke kunne språk engang. Amerika ble ikke den drømmen de hadde håpet, og året etter reiste moren og de fire barna tilbake til Oslo. Og så endte vi opp på Tåsen skole, for da bodde vi like i nærheten av Ullevål stadion. Og der hadde jeg en skremmelig opplevelse fra jeg kom hjem, fordi at du kommer inn på skolen, og så er det jo annerledes. For å ha vært i Amerika, så hadde vi noen klær da, som var amerikanske, og vi var annerledes utseende, og det skal du helst ikke være. Og da, på hjemmeveien fra Tåsen skole og ned da mot Ullevål stadion, så var det et skogholt på høyre side når det går fra Tåsen skole. Jeg ble plutselig overfalt av en guttegjeng som bandt hendene på ryggen meg og bandt meg til en trestamme. Og kappen som må være mest mulig jævlig, og de stakk sånne spyd inn i meg og spyttet på meg og kastet stein på meg. Jeg var livredd, for jeg skrek som en stukken gris. To av de gutta som var med på det, de ble torturister på Victoria Terrasse under krigen mellom 40 og 45. Så det, liksom, det sier meg det at den der mobbingen, voldsmobbingen, altså hvis den får lov til å utfolde seg fritt, så ender opp altså i et diktatur og totalitært styre. Det var vanskelig å få nok penger til utdanning for en stor barneflokk. I 1933 skaffet derfor faren hyre til Bjørn. Planen var at han etterpå skulle søke seg inn på Sjøkrigsskolen. Til det krevdes det 3 års fartstid. Nå skal du ut i den store verden, sånn. Du kommer til å møte folk som er brune over hele kroppen, eller svarte, eller gule, og så tror du med en gang at du er overlegen disse menneskene, og du da begår lett den feilen at du behandler dem sånn ovenfra og ned. Men det må du ikke gjøre sånn. Sett deg ned, du har mye å lære av disse menneskene som du ikke har tenkt på, og da kan du også i minnetøren lære dem noen ting, men ikke tro at du er noe bedre enn de andre. 13. juni 1934 gikk dekkskutt Bjørn Egge ombord i motortankeren Maridal for å starte sin treårige reise. Jeg var trøtt bestandig, ikke sant? Vi gikk på for eksempel klokka 12 om natten. Så var vi på vakt til klokka 4 om morgenen. Så hadde vi fri fra 4 til 8. Og så gikk vi på igjen klokka 8 til 11:30. Og så hadde vi fri fra 11:30 til 7. Og så var det sånn rundt hele. Men aldri en hel natt søvn, altså. Da vi gikk i land, så hadde disse gutta matrosene passet alltid på førstereisguttene. Når vi kom til Buenos Aires,
så var det noe som het perlegangen. Altså det er sånn noen bueganger hvor alle sjappene lå, ikke sant? Hvor vi drakk øl og så videre sånn. Da var matrosene bare pass på at ikke vi skulle komme bort til noe. Sånn. Det var en veldig fin kultur, altså. Dekkskutt Bjørn fikk imidlertid snart merke det strenge hierarkiet ombord. Så står båsen der og forteller han om verdenssituasjonen, og så sa han så mye dumt. Så sa jeg, men du, båsen, det er jo ikke riktig det du sier her. Og så hogg han i øynene i meg og sa, hva faen er det du snakker om sånn? Dette har du ikke noe greie på. Og dessuten sa han, hvis du ikke holder kjeft, så drar jeg til deg, sa han. Jeg skjønte ikke hva jeg hadde gjort noe galt. Men så da, alle var gått fra messa, skulle ut og tørne til igjen. Så satt jeg en matros. Og så sa han, dekken kom her, skal jeg si deg en ting sånn. Du må være klar over det at båsen har alltid rett. Ikke alle oppdrag var like forsvarlige. Vi gikk jo med 100 oktan bensin. De gassene som utvikles der, det var ganske giftige og sånn. Så ble vi beordret ned, og for å da med skrubbere, og så få bort den der glødeskallen og så videre, og rense tankene. Så sier styrmann, når du føler at dere begynner liksom å bli glade, så bare nøkker dere i tauet, vi hadde tau rundt livet, og så må dere komme opp. Men så var det at det var akkurat som en sånn deilig rus, så vi ville ikke opp da, styrmann øket i det. Så vi bare fortsatte å synge og sånt noe, og da tok styrmann da enden på lina rundt nokken på vinsjen, og så heiste han oss opp, slengte oss på dekket, og så spilte han oss på iskaldt vann. Så etter 10 minutter i kvarter så var vi i orden igjen, og da var det ned og fortsette. Bjørn Egge var til sjøs i 3 år. Så dro jeg til Bodø da i 1938. På begynnelsen av høsten og kom inn i tredje gym. Og så var det så mye kjekke jenter oppe i Bodø, så jeg fikk jo ikke lest noe særlig. Så jeg strøk til juletentamen. Så ble jeg kalt inn til rektor og sa han, ja du Bjørn Egge, du er nå en gjeld glunt, sa han, men du vet du kom til å stryke til artium. Jeg strøk ikke, men det var så dårlig artium at jeg kom jo ikke inn på noe. Allikevel ble han høsten 1939 tatt inn på befalsskolen. 9. april 1940 befant han seg på Akershus festning. Klokken 6 så var det full alarm, og da fløy tyske fly over. Og befalet ropte da at det bare opp på loftet og skal skyte gjennom taklukene på flyene som fløy innover da festningen og mot Fornebu. Men så i trappen oppå der, så plutselig ble jeg stoppet av den gang løytnant Sigurd Sparr, senere generalmajor. Han hadde nettopp fått et lite barn. Og så plutselig så stopper han og sier han, 180 EG, ta vare på dette her. Og plutselig så sto jeg med et lite barn i armene, så når en barnebarn spør, hva gjorde du, moffa, den 9. april 1940? Da var jeg barnevakt, for det løp. Setzen sich Stoßtrupps in Marsch. Ihre Aufgabe ist es, sofort die wichtigsten militärischen Punkte in der Nähe des Flughafens zu besetzen. Og så ble vi da marschiert direkte til Stryken av Harestua, og var de første som tok imot tyskerne da de kom ut av Oslo og var på vei nordover. Og det var en litt ubehagelig opplevelse, for vi var jo vettaskremte unge gutter som aldri var blitt skutt på med skarp ammunisjon. Og vi holdt i 3 døgn, og så ble vi da trykket tilbake, og da endte vi til slutt opp i Rondane. Vi ble da dimittert der i siste halvdelen av mai. Vi var engstelige. Vi var glad i livet. Vi var unge og hadde jo ikke opplevd så veldig mye. Og tenkte at, er det slutt allerede? Instinktivt så følte vi at dette finner vi oss ikke i, det må du gjøre noe med. Og da blir ditt eget liv ganske lite i forhold til det som det hele dreier seg om.
I Oslo kom Bjørn Egge i kontakt med en illegal organisasjon som jobbet med etterretning for de allierte. Men jeg gjorde min plikt og ble da sendt til Nord-Norge og ble tatt av på fersken i Mo i Rana. Jeg holdt på å måle opp et tysk luftvernbatteri. Men jeg greide da å rømme unna og kom til Sverige. Jeg meldte meg frivillig til å komme over videre til England. Det tok tid å komme seg videre. Bjørn bestemte seg for å korte ventetiden med studier i Uppsala. Så da hadde jeg en venn som vi var sammen der. Han var kunsthistoriker. Han sa, jeg melder meg på kunsthistoriske institusjon og fortsetter med studiet. Hvorfor kan ikke du bli med? Jo, tenkte jeg, like godt å prøve det. For vi blir ikke så gamle likevel. Hvis vi kunne gjøre noe som vi har glede av i øyeblikket, men som i grunn ikke betyr noe senere, for vi skulle jo da over Nordsjøen, ikke sant? Det var en farefull ferd, og så skulle vi ha fallskjermkurs, og så skulle vi hoppe tilbake i Norge og fortsette å slåss. Så vi regnet ikke med å bli så gamle. I mars 1942 kom sjansen mange norske frivillige hadde ventet på. En rekke norske skip hadde etter krigens start blitt holdt tilbake i Sverige. På grunn av det fikk de tilnavnet Kvarstadbåter. Nå ble det vedtatt at de kunne forlate nøytralt svensk område. Norske og britiske myndigheter planla derfor å føre skipene over til England. Den 31. mars gikk vi da ut med 5 minutters mellomrom. Så kom vi et godt stykke ut i Nordsjøen, og så kom det 2 tyske krigsfartøyer som da forlangte at de skulle stoppe. Men vi hadde altså da lovet svenskene at vi ikke skulle overgi skuta til tyskerne. Vi hadde lagt dynamitt i enerrommet forut og firerrommet atterut, med en ledning opp til styrehuset, hvor skipperne kunne trykke på en knapp, og så ble bånden blåst ut av skuta. Før skipperen rakk å sprenge skuta, ble den bordret av tyskerne. Das Schiff ist beschlagnahmt im Namen des Führers. Skuta er beslaglagt i førerens navn. Og så gikk det noen minutter, og så duvende spektakel. Det kom luker og skjærstokker og bommer i ende til værs. Jeg falt på ryggen og liksom var helt tungsete. Mannskapet ble etter hvert plukket opp og tatt i tysk forvaring. Og de tyske sjøoffiserene var drillet inn med respekt for Genève-konvensjonen. Så vi ble altså da tatt i land i Fredrikshavn og skysset derfra til en krigsfangeleir. Så vi kom da til et sted som het Milag Marlag Nord. Og da ble vi behandlet altså som skikkelige fanger, og vi hadde inspeksjon fra Internasjonale Røde Kors, som protesterte mot at vi deltatt på et fang, og fikk da adgang til bibliotek. Vi fikk tilsendt idrettsutstyr, kule, disk og spyd, fotball, alle mulige ting, og ble ikke tvunget til å arbeide. Og så fikk vi pakker da, for den maten vi fikk da, så da den vanlige, den var ikke så særlig å bli fet av. Men vi fikk altså da Røde Kors-pakker med masse gode saker oppi. En annen ting var at vi kunne studere i England, altså ved et universitet i England, og fylle ut oppgaver, ikke sant, og sende dit. Det blir da sensurert og sendt tilbake resultatet. Det var en helt utrolig tilværelse, det der, altså. Idyllen ble imidlertid snart brutt. Kvarstad-rømlingene skulle få sin dom av den tyske stat. Vi var på eneceller, da, i dette tukthuset i Rensbygg, og så leser tiltalen. Rømt fra Norge, dødsstraff. Forsøkt å krysse Nordsjøen uten tillatelse fra tyske myndigheter, dødsstraff. På vei til å gå inn i fiendens rekker og fiendens tjeneste, dødsstraff. Og da var det da, husker jeg, så ut av vinduet, det var nyutsprungne trær. Og det var dette fengselet lå ved Kiel, altså Kielkanalen. Og så så jeg og tenkte, aldri skal jeg få se det mer. Da regnet vi med at vi ville bli skutt. Det ble ingen dødsdom, men 12 års fengselsstraff som skulle sones etter krigens slutt.
Men så kom vi altså da inn til et sted som heter Sonnenburg, som var et av de jævligste stedene, som var altså totalt isolert på eneceller. Og nesten ikke noe mat, altså. Ikke pakker, ikke brev, ikke nyheter, ikke lesestoff. Ingen kontakt med utenverden. Og det gikk på psyken løs, ikke sant? Man begynner å lure på hvem man er, og så videre. Og så mister man vekt. Så vi ble jo så avkreftet og tynne at du varte ikke så lenge. Altså, når du fikk en forkjølelse, så gikk den over i lungebetennelse, og så strøk du med. Og vi mistet altså 43 mann av de 151 som ble plukket opp. Vi visste ikke da at vi hadde blitt en natt- og nebelfanger. Opprinnelig så betyr det nomen nescio på latin. Nomen nescio, navn ukjent. Men det satt jo fanger på disse kontorene, og hver gang det var en som ble borte og sendt på transport, så de ham aldri mer. Så sa de han forsvant i natt og tåke, i natt und nebel. Hvis du setter en mann inn og tar livet av han, så blir han helt. Da blir han aldri kvitt den. Hvis han bare blir sittende der og lider, så lider han for oss, ikke sant? Og får skrive hjem og fortelle oss ved sånne. Men så fant de ut at hvis de tar folk uten av og bare lar dem forsvinne, altså politiske forsvinningsfanger, sånn som de drev med i Sydamerika, da vil det skremme befolkningen hjemme. Kanskje ikke vi skulle kjøre på så hardt, for da vil det bli verre hvis de lever. De gikk jo med en konstant angst, ikke sant? Det var som en sånn stålklype som satt om hjertet, og den ble du aldri kvitt. Først plutselig så våkner du opp, og så er det han som ligger i cella ved siden av, han er død. Og så går en uke, så er han som er tett over gangen, han er død. Og så er det lenger ned, og dette var gutter som vi kjente, ikke sant? Det var unge spreke gutter. Så det gikk en konstant redsel. Og så gikk det en konstant sult, som var altså fysisk sånn at det var helt uutholdelig. Jeg våknet den morgenen med sånn knortekjepp i magen. Kunne ikke begripe hva det var for noe jeg hadde spist. Så var det baksiden av ryggraden, og så var det sånn pergamentskinn utenpå. Når du satt alene på cella der, så tenkte du på alle de gode minnene du hadde, ikke sant? Fra ture i Nordmarka, seiltur eller sånn, og forsøkte å fremkalle det, i stedet for å sitte og tenke på hvor håpløst alt sammen var. At dette går sikkert, for at redselen satt der, natt og dag, og sulten satt der, ikke sant? Jeg ble jo tillitsmann, fordi jeg kunne en del språk, jeg hadde jo artium. Så jeg kunne kommunisere direkte med tyskerne, og så kunne jeg da være mellommann mellom mange franske og belgiske og luxemburgske fanger i dette fengselet. Men så var det at når en skulle dø, og hvis det var da sånn, ikke var midt på natten, så ble jeg hentet oss i cella, hvor han da sa han må hilse mor og far og sånn. Og så bare lov meg en ting. Hvis bare en av gjengen kom hjem, så skal dere love at dere forsøker å få begravet oss i norsk jord. Jeg vil ikke råtne tysk jord! I november 1944 ble de norske fangene flyttet til Sachsenhausen, hvor de fikk i oppdrag å gå inn militærstøvler. Det når du går et sånt åttetall fra halv seks om morgen til halv seks om kveld, bare som en sånn idiot som går rundt deg, Så får du jo tid til å tenke, hva er det for oss som gjør dette her? Hvordan kan menneskene finne på noen sånne idiotiske ting? Putte hverandre i bur og plage hverandre i hjel, altså, hva er det for noen ting? Jeg finner ut at det var jo strukturen på samfunnet, at du ga all makt i hendene på ett menneske, og da går det gærent og ikke sånn. 1945. Nazi-Tyskland nærmet seg sammenbrudd. I slutten av januar ble over 800 fanger i Sonnenburg henrettet.
I begynnelsen av april ble Bjørn Egge og de andre norske NN-fangene hentet ut fra krigens mareritt av svensk Røde Kors. Over tre års fangenskap var endelig over. Da gikk jeg toget da i Uppsala, og så så skulle jeg gå da, men jeg visste ikke hvor jeg skulle gå inn da, for at du var jo vant til å betale for hundre om du går høyre vest. Så bare gikk jeg rett frem, og så kom jeg opp til det universitetsbiblioteket som heter Carolina Rediviva. Og, og så snedde jeg rundt og gikk da tilbake igjen og var nok så forvirret. Og så jeg en plakat i et vindu, stod det ansiktsmassasje, krone 15. Tenkte jeg, det måtte være herlig at noen som skulle pleie ansiktet uten at de slår deg, ikke sant? Det var en ganske stor forandring. Og jeg gikk lykkelig ut derfra, så kjøpte jeg et vinebrød med meierismør og appelsinmarmelade. Og da var jeg i syvende himmel. 27. mai ble familien endelig samlet igjen. Da sto mor på Østbanen og gråt sine modige tårer. Men da slapp jo vi billig, for at min bror var jo omkommet, den eldste broren. Og bror nummer to, han hadde vært i flyvåpenet under England og kommet noenlunde godt fra det. Og min søster var gift med distriktslegen i Tana. Hun hadde vært med på denne tilbaketrekningen, tror jeg da. Og jeg kom da fra Tyskland, så mor var lykkelig da. I 1947 fikk Bjørn Egge i stand en ekspedisjon for å få hjem likene av de norske fangene. Men det var en ganske ubehagelig følelse. Noen var altså da helt godt i oppløsning. Andre hadde sånn hvitt mugg over hele ansiktet. Andre var svart gelé. Da var ikke nervene veldig sterke, altså. Cirka 40 mann ble fraktet hjem og begravd i Norge. De ble da kjørt til domkirken. Så var det en høytidelighet der og med familien og det hele. Men de var jo veldig glad for å få et sted å gå til. Det er jo det som den store tomheten, at hvis et menneske blir borte, så har du ikke noe sted å gå og sørge. Så det betyr veldig mye. Hjemme i Norge ble han engasjert av etterretningstjenesten til avhør av tyske soldater. De var litt i villighet om de turte, altså om kanskje vi ville hevne oss på tyskere. Men de tok noen sjansen på det. Så gikk vi kurs 3 uker på Akershus, hvor vi lærte hvor divisjonene hadde vært den. Så da vi avhørte disse her, så kunne vi i detalj vite når de var hvor. Og hvis de da begynte å lyve, så ble de overlevert til den britiske etterretningstjenesten da. Men så var jeg på permisjon i Oslo. Så stopper en kaptein som hadde vært i England. Og veldig flott disse gutta var, med hvitt webbelt og hvite gamasjer. Og de hadde jo sillesalat på brøst og greier og sånt. Jeg kjente dem ikke med en gang, så sa han, 33 Egge, sånn, du søker krigsskolen, sånn. Til sin egen forbauselse ble han opptatt. I november 1945 startet tilværelsen som krigsskoleelev. Og det hjalp meg veldig, for da var det opp klokka 6 om morgenen, ikke sant? Så var det frokost tidlig, og så var det ute og var det øvelse. Og det var liksom et regulert liv. Så det hadde jeg veldig godt av. Altså, vi kom der langsomt tilbake til hekten igjen. Også privat skjedde det store omveltninger i unge Egges liv. Jeg ble nemlig forlovet litt raskt, og like etter krigen, og så gikk det dessverre over, og jeg synes det var så forferdelig dette her å bryte en forlovelse. Altså, jeg har bestemt meg at jeg skal aldri ha noe med kvinnfolk å gjøre i dette liv, ferdig med det der. Men så hadde jeg en god venn på krigsskolen, og så sa han, du, slutt med det tullet, verden er full av pene damer. Bajonett, på! Kameraten tok saken i egne hender før krigsskolens årlige ball. Ta hiv på deg pillene. Jeg har skaffet deg dame. Å, jeg var så silla. Og det var altså da bestevenninnen til hans forlovde. Og jeg så ikke på dame. Snakket ikke med henne ved bordet, helt klart, men det bare var sur. Men så var det dans etterpå. Og så var hun så lett som en fjær. Og så var det et eller annet som sa pang, og så var det gjort.
Og det er min sønn som jeg nå har vært gift med i 59 år. Så det må jeg si at det er en av de gode ting som har hendt meg i livet. I 1948 ble Bjørn Egge rekruttert til etterretningstjenesten. Og jeg var altså mesteparten sjef for tredje avdeling, hvor jeg da sammenfattet alle de etterretning som kom inn. Her flyvåpen og marine, og også produksjonskapasitet og så videre. Og sendte hver måned ut en månedlig etterretningsrapport som gikk til alle de som hadde behov for det i Forsvaret, og også sivile etater. Fienden var jo Sovjetunionen, som selv var et totalitært styre. Kommunismen i den form den ble praktisert i Sovjet, den var vi redd. På slutten av Stalins liv, frem til 5. mars var det vel han døde i 1953, da sendte de ganske mange spioner inn i Norge. Vi greide å arrestere noen av disse her, og de spurte dem, hva er dere er ute etter i Norge? Ja, vi er jo ute etter å påvirke opinionen og få dem til å se det gode i det sovjetiske systemet, og håper at det en gang vil slå det sammen med oss. Bjørn Egge ble i 1955 stasjonert i NATO i Paris. En viktig oppgave var å overbevise USA, Frankrike og England om at Sovjet var en trussel mot Nord-Norge. Vi måtte da mobilisere for å kunne få overbevist de andre, så jeg ble da utstyrt med en ekstra stjerne og sendt for å gjøre større uttrykk, og måtte stille opp da foran standing group, de tre store gutta, og begrunne dette her da. Resultatet ble oppgradering av trusselfaren i Nord-Norge og etablering av NATO-baser i området. Infanteriet har nå solid utstyr og moderne våpen av samme type som i andre NATO-land. Hæren er for en stor del motorisert. Artilleriet er styrket. Stridsvogner hører med i oppsetningen. NATO er jo da blitt noe helt annet enn det opprinnelig var. Det er jo bare én virkelig supermakt igjen, det er amerikanerne. Og hvis de da skal bruke NATO som et sånt redskap, så er ikke jeg så veldig begeistret for det. Da provinsen Katanga brøt ut av Republikken Kongo høsten 1960, oppstod en internasjonal betent situasjon. Statsminister Lumumba henvendte seg til FN for å få sendt inn fredsbevarende styrker. En slik operasjon krevde en godt utbygd etterretning med en sjef som ikke tilhørte en tidligere kolonimakt, og som snakket både fransk og engelsk. Bjørn Egge var den eneste med de nødvendige kvalifikasjoner. Jeg hadde jo da sittet på celle med en fransk professor i fangenskapet i Tyskland, og fått min skolefransk da vel trent. Og kunne arbeide på fransk, og så hadde jeg jo da bodd i Amerika, og jeg hadde jo sånn, så jeg kunne greie det der. Så jeg ble kalt opp til forsvarssjefen og sa at da må du reise til Kongo. Så, nei, så der er det krig. Jeg kan ikke reise dit, jeg har kone og tre små barn. Sånn, og sånn, du aner ikke hva du sier nei til, sånn. Det er et fantastisk springbrett for en videre avansement. Ja, så går jeg hjem og snakker med kona der. Så gikk jeg hjem og snakket med min elskede. Og hun sa, jeg skjønner du har veldig lyst sånn faglig, men kan du ikke ta det for en måned og så være veldig forsiktig, så du ikke kommer bort til noe tull? Så går det sikkert bra. Og så jeg dro dit, og jeg var der nesten et helt år. Og så er det første prøveoppstilling på Kamina-basen. I dag er altså Kamina på FNs hender, men for bare noen måneder siden ble de siste kampene utkjempet her. Og i de hektiske dagene mellom jul og... Det var jo å forhindre blodsutgjørelse i alle de konfliktene som lå inne der, og særlig den da hvor da storkapitalen hadde faktisk greit å karre til seg denne rikeste provinsen, som hadde 60% av alle de verdiene som var i Kongo. Og så hadde de da satt inn en velvillig kongoleser som het Moise Tshombe, og lot han da være president.
Belgiske og amerikanske selskaper med interesse i Katangas kobber- og diamantgruver finansierte leiesoldatene. Altså store internasjonale selskaper som da betalte de leiesoldatene som da skulle sikre at de skulle beholde Katanga, og som da hadde da FN som hovedmotstander. Egge ble selv truet på livet. Og jeg stod og snakket med en FN-offiser, og så plutselig kjenner jeg en hard gjenstand som ble kylt inn i siden bakfra. Jeg tenkte, hva er dette for noe? Og så snudde jeg meg, og så jeg inn i øynene på en av disse lederne, en fransk major, som hadde da vært i sånn napalmangrep, så halve ansiktet han så bare et gjengrodd arr, og så hadde han ett øye som stakk i meg, så sa han, du er en forræder mot den siste hvite bastion i Afrika. Deg skal vi ta knekken på. Jeg sto som nummer tre på likvidasjonslista til disse her karra. Så det var ikke bare moro. FN-troppenes oppgave var å få leiesoldatene ut av Kongo, men det lyktes dårlig. I stedet brøt det ut full krig, og FNs generalsekretær Dag Hammarskjöld dro inn for å megle. Og det var i den operasjonen han ble borte. Natt til 18. september 1961 styrtet flyet med Dag Hammarskjöld i Rhodesia. Bare en av passasjerene overlevde. Bjørn Egge var FNs første representant på åstedet. Så ba jeg om å få se dette liket, og da kunne jeg se med en gang at det var Hammarskjöld. Og da så jeg tydelig at han hadde et rundt sår midt i pannen. Men det har blitt en svær historie det der om det såret, for at det kom folk etter meg som påstod at det var ikke noe sår. Men nå har man altså fått tak i bildene av liket. Og så viser det seg da at det er retusjert hele pannen. Ja, det. Så det må jo være noen som er interessert i å få bort sporene etter det som skjedde. De rhodesiske myndighetene tok ikke imot FNs representant med velvilje. Det var en veldig fiendtlig atmosfære, fordi at rhodesierne så jo på meg som representant for fienden. Og hovedfienden, det var jo Hammarskjöld, som da hadde uttalt offentlig at han skulle gjøre slutt på hele kolonisystemet. Så var det først en flyhavarikommisjon som bestod av bare britter. De kom til at det var pilot error, det var flyverens feil. Jeg protesterte vilt på det der, for jeg sa at det skjer ikke sånt uten at det er noen som er villig til at det skulle skje. Så ble det en ny havarikommisjon, som da ble nedsatt av representanter for forskjellige land, FN-land. Og deres konklusjon var at det er mulig at det er en flyvefeil, men det er like mulig at det er en sabotasje. Alle de hypoteser som er fremsatt er mulige, men de bør undersøkes. Og det ble aldri undersøkt. Så jeg synes at hele den der historien her, den lukter vondt da. Jeg kom tilbake til Norge da i slutten av september 1961. Men det var jo litt rart å komme hjem da, og in one piece. Tilbake i Norge gikk Egge et år på Forsvarets høyskole, før han i 1962 ble spurt om å være forsvarsattaché i Moskva. Så sa jeg, unnskyld general, sa jeg, men jeg kan ikke reise til et land hvor jeg ikke kan lese avisen engang. Og du bør ikke lese avisen, de oversetter det for deg. Ja, sa jeg, men jeg har vært såpass lenge etter etterretningstjenesten at jeg vet at det som vi er interessert i, det blir ikke oversatt. Så du må kunne språket. Så jeg må stille som betingelse at jeg får russisk undervisning i et år. Og det fikk jeg. Så jeg leste russisk da fra 8 om morgenen langt ut på kvelden etter et år. Og kom dit da. Hans oppgave var å følge med på utviklingen i det sovjetiske forsvaret. Jeg hadde jo gått kurs da i CIA, FBI, MI6, MI, at veldig godt forberedt. Som den første militærattasjen som skulle dit bort, så at jeg var sikker på at jeg var helt sånn. Så blant de tingene som de sa, du er jo en ung
mann fremdeles. Du vil sikkert forsøke deg med damer også på det. Og så måtte du være til stede ved disse paradene. Da viste de gjerne sine våpen for å skremme andre og vise at de, hva de hadde. Men jobben innebar også andre plikter. Først så var det da cocktailparty, da kom du sivil. Kanskje klokken 5. Men så klokken 7, så var det en priom, altså en mottagelse. Og da skulle du være i uniform. For da skulle du vise flagget. Og så kom det da klokka 9, så var det dinner. Abjed. Og da skulle du være i smoking. Og du kan skjønne, du ble ganske trøtt av det der. Men jeg hadde en annen vanskelighet, og det var det at de drakk så mye, vet du. Og jeg tåler ikke så mye, men jeg vet akkurat når det er nok. Og da pleide jeg å si at jeg beklager, men nå greier ikke jeg mer. Og så etter først så skåler du for hæren, så marinen, for flyvåpnet. Og så skal du det ene og det andre, og så plutselig sier jeg at man skåler for freden. Og da hadde jeg kjent at her nå er det topp. Nei, så jeg beklager deg. Hva? Og så var det et helvete. Altså, er du mot freden, vet du? Hvis du var god nok i russisk, så kunne du gå frem til en general eller en admiral eller en diplomat. Men da kom disse KGB-folkene med sånn spiss albuer og forsøkte å dytte deg inn da. Så da måtte du plante bena ganske hardt inn. Så var det en som spurte, jeg spurte ham, hvorfor er dere så redde for Norge? Det er jo stadig for meg altså, at de har noen fintlige språk over Norge. Nei, det er ikke det, men dere ligger jo efter amerikanere, bare følger amerikanere på alle mulige bauer og kanter. Så det er ikke det, og det er vi redde for sånn. Nei, det var jo vanskelig for familien. Min kone er filolog, så hun lærte seg språket. Er ikke så skvetten, så hun greide seg godt der. Men så skulle vi vise da russerne at vi ikke hadde noen fordommer, kom med sånne fordomsdømte. Så vi sendte den eldste på russisk skole. Og der viste seg at hun ble mobbet, og det, så et halvt år så måtte vi ta henne ut. Altså. Det var ubehagelig for barna. Bjørn Egge ble også forsøkt vervet av KGB. Og der kommer en sånn snuppe inn der med en lårkort og skjørt, vet du. Så kommer hun og setter seg ved siden av meg og sier, å Gud, så heldige de er som kan få lov til å reise. Tenk på, stakkars meg, jeg er ensom bestandig. Ja, så fikk jeg seg et telefonnummer, ikke sant? Jeg bor på her adressen og så. Men hun gjorde så godt hun kunne. After the Vietnam War, a new political weariness with the United States... Etter krigen så dukket det jo opp, altså da, flere avskygninger av fredsforeninger og sammenslutninger. Og de tok monopol på dette fredsbegrepet. Jeg gikk i klinsj med dem, gikk i dialog og sa at vel, det er jo vi som har slåss i 5 år. At de kan takke oss for at de har fred. Så de kan ikke bare hive oss på dynga. Men jeg skjønner det, altså, at de, vil gjerne, de er imot bruk av våpen. Ja, men det er jeg også, det sier jeg. Jeg liker ikke å bruke vold. Men når det gjelder å bevare våre grunnleggende verdier, da er jeg villig til å stille opp. Egge ble svært interessert i konkret fredsarbeid og kom i kontakt med Roger Fisher ved Harvard, som hadde forsket på bruk av tredjepart i fredsforhandlinger. Det som de mange års forskning hadde kommet frem til var altså at når to stater er i krig, så er det så vanskelig for meg, en gang de møter hverandre, så er de programforpliktet til å skyte hverandre, ikke sant? For det er jo to fintlige. Så Roger Fisher sier altså at da må vi få dem sammen i samme rom, og så må du forsøke å få i gang en samtale. Og så er det ikke diskusjonen om det ene partens løsning eller den andre partens løsning. Nei, løsningen gis av den tredje parten. Så han legger frem et utkast, og så gir de andre sitt besyv med i laget. Så jeg tok det for meg, og så tok jeg da dette med opplæringen. Hvordan lærer du opp soldater som har lært til å drepe og lemleste i en krig? Hvordan lærer du dem til å få altså da, kontrollen over deg selv? Så at du, når du ikke får lov til å besvare ilden, det er ikke så helt lett. Så da jeg kom hjem, så satte jeg i gang altså da arbeidet sammen med Fredsforskningsinstituttet. Da forskningen på dette, og vi kom jo opp med et
program om hvordan du skal trene folk, og også hvordan da politikerne skal bli seg selv bevisst hva det er å sende folk ut på vegne av en internasjonal organisasjon. Det hender jo at man blir uenig i ekteskapet. Så en dag så sier min kone til meg, du begynner å bli tunghørt, du gutt min. Du begynner å bli gammel. Jeg tunghørt, er det snakket om? Det er du som bare mumler i skjegget. Det er ikke mulig å høre hva du sier. Og så tenkte jeg, nå er det en konflikt som eskalerer her. Hva skal jeg vite? Da tenkte jeg, rule number 8. Det er, du skal alltid snakke om objective kriterier, altså objektive kriterier. Du skal ikke si at noe er tungt eller lett. Du skal si hvor mange kilo eller tonn, ikke sant? Ikke om det er langt eller kort, det skal være kilometer eller meter, sånn, så de snakker om den samme tingen. Nede på Rikshospitalet er det noe som heter audiologisk laboratorium. Kan vi ikke gå ned der, og så kan vi høre, for jeg synes at du begynner å bli litt tunghørt, men ikke la oss bli uvenner om det, la oss prøve rull nummer 8. Så dro vi ned der, og så var vi tatt inn i sånne kanapper, og det ene hvor de kjørte høye lyder som vi ikke hørte, og lave lyder som vi ikke hørte, og så kom vi ut, og så hadde vi akkurat lik kurve, ikke sant? At begge to var da på den gangen. Det var normalt for alderen, men da hadde vi da greid å unngå en krise i ekteskapet. I 1972 ble Egge utnevnt til sjef for Forsvarets pressetjeneste. Og så var det noen som sa at jeg var godt tilpasset for det der. For jeg var jo en av de få offiserer som også hadde hatt kontakt med fredsbevegelsen. Etter de retningslinjer som Roger Fisher sa at du skal ha dialog. Du kan godt være dypt uenig, men du må kunne snakke med dem. Og jeg hevdet det at det var jo vi som gjennom 5 års krig sørget for at vi fikk fred. Hvorfor skal dere skjelle oss ut for at det er vi som er lager kriger og så videre? Så jeg var veldig ergerlig på det der. Jeg ble kalt opp til forsvarssjefen en dag. Han sa at jeg har fått en frekk henvendelse her fra ML-erne, AKP-ML, om jeg vil holde foredrag i Chateauneuf. Så skal jeg gå dit, og så skal jeg bli kastet råttende egg og råttende tomater på. Så finner jeg ikke i det. Da. Ja, men så er jeg oppriktig talt, general, så hvis vi skal tåle å bli skutt på med skarp ammunisjon, så må vi tåle noe sånt med råttende egg og råttende tomater. Kan vi ta på en gammel dress, da? Men vi må ikke skygge unna for det. Da kan du gå, da, sånn. Og så jeg dro dit ned, og da var det 600 mennesker i salen. Og du kunne høre en knappenål falle til gulvet så stille om det, og de isene de så på meg som hovedfienden, vet du hva, så de fylte meg med blikket. Så gikk jeg opp på podiet da, så var det ganske varmt der, og så tok jeg av meg jakka, så slengte jeg bort en krok og sa, jeg skal hilse fra juntaen på Huseby, de lever og har det bra. Og så brølte de sånn, vet du, de tok denne der. Så hadde jeg fått nedgradert fra etterretningstjenesten da en del om basene på Kolahalvøya, som de aldri hadde sagt at jeg bare vil vise dere litt grann av hva som realiteten er. Så her kan jeg se den basen der, og så er det atomubåter der, og så videre. Det var så stille det kunne hele det. I 1980 ble Bjørn Egge kommandør på Akershus festning. Ja, det var jo da den siste jobben jeg hadde i aktiv tjeneste. Fra 1980 til 1983. Og da gikk jeg jo av med pensjon da. Da var jeg vertskap hver gang det var utenlandsbesøk, og kongen eller regjeringen skulle holde en middag for disse. Da var det alltid et medlem av regjeringen. Statsministeren leder en statsråd som var offisielt vertskap, og så var det kommandanten og hans kone som var da visevertskap. Vi hadde all jobben med å ordne den tilstillingen, men det var jo veldig artig å møte alle disse personlighetene. Og ble av og til kalt opp til kong Olav da, og fikk kjenn hvis det var noe som han ikke likte. Det var en vinterdag, ganske kaldt, og så skjønte jeg at det var et eller annet, altså hadde på følelsen at det var et eller annet som var gært. Så sa han, kommandant, kom her, sa han.
Og så pekte han på en gardist som sto nede foran skilderhuset med blåfiolett, rødgrønne ører. Så han sier meg, er det noen militære øvelser å fryse av seg ørene? Sier kong Olav. Nei, deres majestet, vi har tenkt veldig mye på dette, men vi tør ikke gå imot reglementet, for det er skrevet under av hans majestet selv. Finn på noe glupere, sa han. Sånn. Han hadde liksom da følelsene med seg for disse gutta som da skulle stå der og fryse. Og da laget vi denne losluen i samme farver som uniformen, og med gardemerke for det, så at de fikk lov da når det ble kaldt å trekke ned disse ørelappene. We have started a process. I 1981 ble Bjørn Egge president i Norges Røde Kors. Her fikk han bruk for sine språkkunnskaper og internasjonale nettverk. Det jeg er stolt av at jeg har fått den internasjonale Røde Kors-bevegelsens høyeste utmerkelse, nemlig Henri Dunant-medaljen. Og det er, den henger høyt. Medaljen fikk han for sitt årelange arbeid for fred, fredsmegling og fredsforskning. Et annet mektig verv fikk han som president for Verdens krigsveteraners forening, en organisasjon med 27 millioner medlemmer. Det er altså da grunnlaget for hele tankegangen i World Veterans, altså at de skal bruke tidligere veteraner som da er villige til å kjempe for freden. På en skikkelig måte. Bjørn Egge ivret også for opprettelsen av et minnesenter for jødenes lidelse under 2. verdenskrig. Dette at jeg var jo den som plantet ideen om Holocaust-senteret på bygdet i Quislings gamle residens. Jeg har jo vært med i ledelsen av hvite busser til Auschwitz. Vi har hatt over 100 000 ungdommer i løpet av de siste 12 årene. Som er, har blitt grundig satt inn i. Hvis du begynner å leke med nazismen, så begynner det som en lek, og så ender det opp i gasskammeret. Nazismens farer opptok Bjørn Egge til det siste. Få uker før sin død var han med de hvite bussene til Auschwitz. Bjørn Egge døde 25. juli 2007, nær 89 år gammel. Jeg ser tilbake på mitt liv at alt det dumme jeg har gjort, det ville jeg sikkert gjort om igjen. Men det er én ting som jeg virkelig angrer for. Jeg angrer på det er at jeg ikke var nok sammen med barna da de var små. Det gikk så fort. Og så var det dette at jeg kunne en del språk og sånt. Og så ble det sånn, nei, du må reise dit fordi du kan det der. Og så var du stolt da, vet du, for du fikk jo en ekstra stjerne og sånn. Og så reiste du, ikke sant, og barna ble hjemme, ikke sant, og overlåtte kona, og det var jo... Jeg gikk glipp av veldig mye der, altså. Jeg er ikke så veldig stolt av meg selv, for jeg hadde nok villig... Hvis jeg kunne styre verden, ville jeg nok ha gjort mye mer. Men en viss følelse av at du har vært med på å dytte i riktig retning, det kan det være.